Trett av internett. Alle babler om internett. Triple-dobbelve, er så fett. Vi må ha Facebook og Mac. Har du ikke? Er du Slack? YouTube og Spotify ruler. iPod, iPhone og iPad. Fullt kule. Selv på TV har du megamissa. Og uten en blogg blir du gigadissa. Pirate Bay får de lærte, og HTML får de lærte. Skaff deg Byte og Skype til å bli en E-type. VV0 og 2.0, er det pensum i tull? Er du bitter? Kvitt eller på Twitter? Velkommen til Jord Digital. Vær så god, Brindal. Søknad om hjelp sendes som e-postmelding. Tar og får du på en e-oversending. Her har du din resept. Du foreskrives et konsept. En nett-PC med harddisk. Da blir du frisk som fisk.